Thank you.
first look at it, it's really dim sum. Papa, you look off that. Okay. Hey, Warren. This is what? I'm there to do the same En korrektivmasker, den går og står akkurat som solen. En dag, så kan vi få det her for meg for godt. Men da står opp med deg som nye asker. Gjør alt dette nytt. Alt. Alt som solen skinner på. Men, kan vi skytte landet? Det er bare søy, ser du ikke solen skinner på. Da må du love meg at du alltid skal gå. Ja, men. Jeg trodde jo at kongen gjør sin vilde. Kjære Simba, det finnes så mange av alle viktige ting her i livet. Du får som du vil, egentlig. Er det enda mer? Se, alt eksisterer sammen i en fine balanse. Som konge må du ha en forståelse for dette balansen. Du respekterer den på alle deler av ting. Fra din små innsikt til å få ha en kongen. I'm looking.
With the fear of a child, asking.
Kom an, Simba. Faren har en skikkelig overraskelse til deg. Hå? Hva da? Hvis jeg hadde sagt det, så ville det ikke vært en overraskelse, ville det vært. Ja, men hvis du sier det til meg, hvis vi må ha landet, så gjør det raskere. Du er en skikkelig uskikkelig gitt unge, du. Kom igjen da, hva du skal? Dette er en ting mellom deg og faren. Du vet en sånn far-sønn-ting. Og du, kanskje du skal være på litt dette lille løvebrødet ditt dag, ja? Men, kommer jeg til å like det, hva skal du se? Simba, det er litt å dø på. Som så vidt.
Vent. Ja, kom da. Kom her. Du kan jo andre far er det. Gleden er for mennesker. Wow, time out. La meg forklare til dette. Du kjenner henne. Hun kjenner deg. Men hun vil spise ham. Og alle bare ok med dette. Har jeg gått glipp av noe? Slapp av, Timo. Du er ingen konge, men... Nei. Se meg. Ja, ok. Jeg skulle kanskje bli konge en gang i tiden, men... Det er lenge siden nå. Gud, da kan jeg ganske unnskylde deg med nå. Hallo, det er sånn at du er tilbake fra de døde. Men trenger deg. Du vet ikke hva mye betyr for alle. Hva mye betyr for deg. Hei, det er ok. Jeg har sånn med deg. Jeg har sånn med deg. Jeg bare sier på meg. Dette stinker. Oi. Unnskyld. Ingenting. Det er ditt
ansvar. Vet du hva? Du høres bare ut som faren min. Bra. Det vet jeg ikke noe ansvar. Du vet ikke hva du sa nå. Det var ikke vi som hørte det. Du sa jo alt vi skulle være på meg. Men det er jo ikke jo... Det er min feil. Santa Sana, push banana, we will do me a banana. Santa Sana, push banana, we will do me a banana. Kan du slutte på det? Nei, hvem er du? Spørsmålet er, hvem er du? Ja, jeg trodde ikke så det, men... Ikke så det. Vel, jerven du er. Du er med far, sa skutt. Jeg skjønner far din. Se da, ha det! Sinbad. Sinbad, du har glemt meg. Nei, hvordan skal du gjøre det? Du har glemt hvem du er. Derfor har du glemt meg. Leg deg ned deg selv, Sinbad. Du er mer enn det du har blitt av deg. Du må ta din plass i livets sirkel. Ja, men jeg er ikke den personen jeg var den gangen. Husk hvem du er. Du er min sønn og den rette arvingen til tronen. For meg! Husk.